Hjertelig velkommen til lanseringen av BMWs nye helelektriske SUV, BMW iX3. Vi forventer stor pågang på denne bilen, men på grunn av covid-19 velger vi å lansere den digitalt her og nå. Bilen står i butikken vår på Kokstad, og jeg har vært så heldig å få ta den med ut på en prøvetur. En rekkevidde på nesten 46 mil, noe som gjør at den ligger helt i toppsjiktet blant elbiler. Se de nydelige detaljene, og ikke nok med det, så har denne bilen hele 286 hestekrefter. Med romslig bagasjerom, 510 liter, har du plass til akkurat det du måtte behøve når du skal ut på tur. Bilen har også et hengerfeste, noe som du kan selv velge skal være synlig eller usynlig. Det gjør du enkelt med den knappen her. Med hurtiglading tar det 35 minutter å få batteriet opp til 80%. En annen god huskeregel, 10 mil, 10 minutter. Med hjemmelading tar det 7,5 timer å få batteriet opp til 100%. Dette er kjempegøy! Ja, det er utrolig god å kjøre! Som dere sikkert forstår, så er jeg superbegeistret over denne bilen, og det vet jeg du også kommer til å bli. Ønsker du å se eller prøvekjøre den nye iX3-en, ta kontakt med Martin Midtun. Han vil gi deg den beste servicen.